Hallo. Nå skal jeg vise deg, dok, hvordan jeg lager denne frisyren. Fordi at det var noen som spurte om det. Så da gjør jeg det. Det første du gjør. Slett den. Slå på slett den. Så må du bare greie ut. Nå har jeg jo en litt slett hår på før, men... Deler opp her. Så tar du det bakover. Og så tar jeg bare litt og litt. Så må du ha en sånn. For å feste meg. Men først. Så må du liksom begynne å forme det litt. Så, ja. Det var den, ja. Men da snakkes vi. Ha det!